Have you ever seen this man before? No. No? Okay. Sir, sir, have you ever seen this person before? No? No. No, you haven't? No, I haven't, no. No, you haven't? No. How many times do I have to tell you this? This man's no here. I mean, we have absolutely no record of this guy. Look, I can't help you, mate. I'm sorry. Prøve å spasere litt, da. Forsiktig, da. Her sitter vi og følger med på deg, da, vet du. Sikker på at dette er trygt, da? Ja, ja, med en gang det er noe unormalt, så kommer vi. Er det noe spesielt vi skal passe på når det gjelder mat og drikke og sukker? Vær så snill, Britt. Alvor, Brynjar. Skal ha med brus. Nei, det eneste jeg er opptatt av nå, det er at du ikke stresser, ikke sant? Synes du ikke kosthold er viktig? Jo, selvfølgelig. Spesielt for hjertepasienter? Ja, men de første ukene så er det ro som gjelder. Ikke stresse, moderat fysisk aktivitet. Det svarte faen, da! Og ikke hisse seg opp. Ja, men... Nei, nei, nei! Det går bra med faren din? Ja, ja, ja. Han vil hjem. Bra. Har du ikke mer parmesan? Nei. Når får du da? Du, hva er det som skjer her, egentlig? Ja, men det går jo ikke lenger. Med vindmøllen og... Skal du stenge butikken? Jeg vil ikke bli gammel her. Du! Skal du flytte? Vi skal se på hus i Sverige, Thomas og jeg. På Blidø utenfor Stockholm, det skal visst være utrolig fint der. Men du... Hva med Oddvar og Roland og... Ja, jeg vet, jeg vet. Men vi skal jo bare se, foreløpig. Bare ta det. Jeg skulle ønske at Brynjar var her. Han kan jo ha vært her bare en kort stund, da. Og dratt videre. Nettopp. Det er jo en del øyer. Han kan være hvor som helst i hele verden. Vi har et fly hjem i morgen. Vi har jo bare vært i én by, da. Det er jo bare én by her. Hva skal vi finne han, da? Hvis ikke du hadde vært så forbannet gjerrig å selge denne jorda di, så hadde dette aldri skjedd.
Men det er jo ikke min skyld at hun vil legge ned butikken. Og her står du og spiker på veggen som om ingenting hadde skjedd. Du, hvorfor ikke bare brenne hele drit? Slapp av litt da, Roy. Nei, jeg slapper ikke av. Ylvingen er ferdig å bli en ødemarte. Det er på grunn av sånne bønder som hun er. Du, det er hans skyld. Ja, men det er ikke noe vi skal fordele skyld nå. Vi må heller finne ut av hva vi kan gjøre. Kan jeg få lov til å si noe? Nei, det kan du ikke. Det er de skyld. Så dere kommer til å takke. Ja, vet du, hjertelig tusen takk, du. Altså, er det ikke mulig å få lov til å snakke her, Marit? Ja. Husker du den gangen du kom hit, første gangen til øya? Da du søkte penger fra kommunen til pensjonatet? Jeg var den eneste som var imot. Ja, vet du hva? Det husker jeg innmari godt, faktisk. Og poenget, det prøvde jeg å forklare deg den gangen, er at utkanten dør. Altså, man kan pøse på med subsidier, eller man kan importere ildsjelje fra Oslo. Det går en lang stund, men så blir de lei til slutt. Leif, jeg bor her fremdeles akkurat som deg, og jeg er ikke lei. Ikke ennå. Men du er den eneste, Marit. Butikken er borte. Skolen vil bli lagt ned. Tannhalla har selgt jorda. Ja, det var jo du som lurte meg. Og pensjonatet er det eneste og det siste som er igjen. Skal det være nok til å stoppe en vindmøllepark som kan gi ren energi til tusenvis av husstander inne på fastlandet? Nå må dere gripe sjansen. Kommunen kjøper dere ut til knallpris. Dette er en unik sjanse til å etablere... Vi drar! Nettopp. Hvor? Det er Oslo. Vi drar og besøker han Brunjar. Jeg betaler. Hæ? Velkommen! Stig og bord! Ja, velkommen til Hansens ark! Er du klar? Ja, nå er vi klar! Får du fortelle deg, Hans? Ha det bra, da! Er du sint på meg nå? Nei. Jeg håper dere blir lykkelig sammen. Jeg har aldri hatt det sånn med noen. Er du klar? Ja. Ta vare på henne. Ja, det skal jeg. Bra. Lykke til. Du også. Flybe flight BE7109 to Aberdeen is ready for boarding at gate number 2. Thank you. Lubin. Oh.
That'll be 1460. Bye. Bye bye. Sarah thinks you need some food. You need a new car. You told him that I'm a mechanic. Otherwise, he wouldn't have paid you. He's very tight. I didn't think you had any bends. You got bends? Yeah, it's not my kids. Someone else's. But anyway, that car. Just sell it for scrap, man. Take that for you. Yes, please. You know Kim? Yes. Do you? Yes. Ronald. Da lister vi oss ut igjen. Jeg var sikker på at du var død. Nei, det... Jeg skal mer til for å knekke meg. Livet er ikke det verste man her om litt. Kaffen, Claire. Vær så god. Takk. Altid så blir du. Ja, alltid, alltid. Hva synes du egentlig om det mannen din holder på med? Nei, hva skal jeg synes? Jeg vet ikke. Det bor jo folk i Danmark også. Ja. Så du synes det er helt greit at det kommer 150 vindmøller hit? Det er altså en eller annen plass må de jo stå. De er ikke akkurat stygg heller. Var kaffen sterk? Jeg vet ikke. Det har ikke smakt. Nei, nå får du gjester også. Yeah!
er min aller beste og eldste venninne, Anette. Ja. Dette er Turid, min alltid blide kollega. Ja. Men jeg må ha røyk. Se her. Yes. Ja, det kan du si. Hvor er hun kjeldama da? Nei, hun har flyttet til Sverige. Ja. Der er det røyk. Yes. Ja. Ja, sånn, ja. Du, ta flere da. Jeg skal ikke ha. Jeg bare ta. Vi må stjæle litt da, eller? Nei, det har gått til helvete. Ja. Og så fører de en ballong opp gjennom armen og inn til hjertet. Så blæser de opp den ballongen og legger inn en sånn stent, heter det. En slags sånn forsterkning. Det er jo et mirakel. Ja? Betyr det at du blir bra? Ja, ja. Nå går det seg til. Bra. For Yrvingen trenger deg. Han Leif Grøndal, han... Hysj! Hva? Ikke snakk om det. Nei, men hør her. Legene har gitt meg beskjed om ikke å hisse meg opp, så alle sammen, vær så snill, ikke nevn navnet til han Leif Grøndal. Dette er jo en krisesituasjon. Hør, det er snakk om avfolking her, og Karoline. Karoline må få gjøre som hun vil. Hvis hun vil flytte til Sverige og bli lykkelig der, så er hun jo fint. Ja, og når det gjelder han der, Leif. Hysj. Går det bra her? Ja da. Nei, men dere, kom igjen. La oss nå prate om noe hyggelig, hæ? Har dere fått sett dere om i byen? Har dere sett opera? Opera? I anleggsperioden så er det sikkert penger å tjene, men etterpå så... Vet jeg ikke. Nei. Her skal de være, langs med hele her. 130 meter høye. Oppå øya? Ja. Ja, ja. Det kan vi ikke heller snakke om noe hyggelig, ja. Fortell meg om Oslo. Oslo? Det går bra. Det går veldig bra. Er det noen mann på gang da, eller? Nei. Med prosjektet. Ja vel, har du fått deg jobb? Det var ikke hva jeg fortalte. Ja da, jeg trodde dere hadde litt kontakt, ja. Nei, ikke så veldig kontakt med noen om dagen, egentlig. Det er egentlig derfor jeg er her nå, vet du, for å snakke med kontakter og leverandører. Jeg kan jo stikke innom deg og... Få noen tips. Du, hallo, fortell prosjekt hva da? Ja, men vi skal starte fiskerestaurant sammen. Er det sant? Ja. Det blir litt sånn slags himmelblå på Ingerstrand. Yes. Lost? Robin? I'm Sira. Roland. Nice to meet you. Hei.
Robin. It's nice to meet you at last. Robin! Robin! Husker du da Roy har mistet postsekken i vannet? En gang i våres. Når fant du det? Det eneste jeg kunne tyde, det var at det var for Shetland. Fy faen. Du har visst at han har vært der hele tiden? Nei, men så har vi gått rundt og lett på steder som vi til og med vet at han ikke kan... Jeg har sjekket overalt. Sjekket registret. Jeg ringet rundt. Det var umulig for meg å vite om han fortsatt var her. Du kunne jo sagt noe til meg. Dette er jo mitt brev, Roland. Jeg ville bare ikke at du skulle bli skuffet enda en gang. Forstår du det? Ja. Greit. Ja, nå vet jeg i hvert fall hvorfor jeg ikke fikk noe svar. Jeg kunne ikke bli der noe mer, Robin. Kunne du ikke bare sagt det, da? Jeg vet, jeg har ikke noe rett til det, men jeg har sett på dere som... Mine egne barn? Hvordan sier du til dine egne barn at du ikke kan se dem noe mer? Jeg måtte bare vekk fra Marit. Ellers hadde jeg blitt gæren. Hva skjedde den natta? Det var ikke noe... Jeg hadde ikke noen plan. Roy og jeg, vi dro ut for å leite etter Iris og Tommy. Så fant vi de, og så tok Roy de med tilbake. Og da ble jeg igjen med den lille båten. Men så slutta plutselig motoren å funke. Men altså, hva som skjedde? Det var bensin på tanken, og... Men det var ikke årer der, og jeg, altså... Jeg ble aldri noen sjømann på Ylvingen, jeg. Det fikk vi med, altså. Jeg var i hvert fall livredd. Jeg lå ute der og fløyt og mørkt som faen. Men så så jeg et lys, og det var en gæren australier som kom med en seilbåt. Og så han plukket meg opp, og så jeg fortalte en jugehistorie. Og du vet, når du først har begynt å leve i en løgn, så... Tar det ene og det andre, det bare baller seg på. Tenkte du aldri på meg? Eller Iris? Hver dag. Hver dag tenker jeg på dere. Jeg trodde det kom til å gå over, men det gjør ikke det. Unnskyld. Two holes, put myself inside.
Where does this light come from and transform? So we laughed and we joked and we talked about the things we do. Has that old man thought through all of these little steps? So we laughed and we joked and we talked about the things we do. And I looked at you there on the wall. Er det deg eller meg hun skal ta bilde av? Begge, kanskje. Er det noen som åpner noen fotogreier her? Sånn, da. Er det noen som driver og tar bilde? Det funker ikke. Enda tettere, da. Nei, det er kamera. Ja. Nei, det var jo noen som skulle ta bilde. Nei, jeg vet ikke. Ja. Nei, Han må jo ha Norges minste tiss, han. Hæ? Hvem da? Han er vindmøllemannen. Hæ? 100 sånne fallos-symboler som stikker opp fra øya si, liksom. Ja, kanskje det. Er han her, eller? Ja, det er vel antagelig bare oss, og så er det han her nå. Og så er det kona hans, Turi. Som jobber for deg, sant? Jep. Jeg synes det er litt rart, jeg. At han er liksom monstermann som kommer og ødelegger for deg og øya, og så er du venninne med kona hans. Jeg vet hva, Turi, det er helt dårlig, hun. Hun har bare valgt feil mann, og det er det jo flere som har gjort det. Hva gjør du da, Marit? Når de mullene kommer? Ja, hva gjør jeg da? Nei, da... Da får jeg vel hive meg på det der Ingersson-prosjektet deres, da. Nå skal vi på besøk. Nei. Jo, nei. Bli kjent med han der vinneren. Du, vær så snill. Hvor er mopeden? Der skal du få en arm. Jeg har de to armene jeg behøver. Ja, men sykepleien sa at du ikke måtte overanstreng deg. Og din tilstand er veldig viktig, det. Jeg vet at det er viktig! Ikke heste opp. Ja. Har vi en plan? En plan? Ja, en plan. Hva slags plan? Folk videre rundt som hauløse høns. Det går ikke lenger. Vi trenger en som kan samle oss. Ylvingen trenger deg. Så nær å løfte børsa mot han Leif. For å skjøte han. Jeg vet ikke om jeg klarer mer. Kanskje du... Ja, du kunne jo lede denne kampen. Ah. Ja, du har jo... Godt hjerte for øya, og du er en bra mann. Seriøst? Det er ikke batteri, altså. Skal vi se. Vi har hatt ganske mange returer på den her. Er du sikker på at batteriet har satt det riktig? Ja. Det skal være rett. Kristoffer? Hei. Jobber du her, eller? Ja. Vent litt. Iris. Kom her. Hva er det? Ha TV. Hvorfor det? Litt kikk. Da, bam! Nå kan du se. Yes.
Hei. Hei. Var ikke det trivelig da? Jo da. Jeg er jo vant til å ha publikum når vi møtes. Leif. Vi har kanskje møttes på. Vi har med meddrakt. Oi, fantastisk. Så er det øl der. Du, hva er det her for noe? Nei, men ikke sånn vindmølleprat nå. Kan vi ikke ha det litt artig? Ja, til og med om Mari tål vel å bli litt realitetsorientert. Eller hva? Hm? Du, er det du som har bygget den selv, eller? Ja, det er jo det. Så fin, da. Ja. Marit. Mm-hmm. Det er jo ikke så ille, de her. De er ganske fine. Og store. De er 128 meter høye. Ja, såpass, ja. Det er vel faktisk litt sånn over gjennomsnittet, det. En snurrbass. Ja. Ja, dere er vel ikke akkurat på kaffe nå, eller? Nei, vi tar en dram. Drikk du whisky? Oh, yes, indeed. Så er det henger, altså. Bildet. Ja. Jeg visste ikke om Gaute. Gaute? Jeg var ikke den het han. Hvem da? Han der... Jeg ble så dårlig, vet du. Jeg mener, han var kjempemorsom, jeg. Uff, den er full sånn, men ellers er han en patetisk liten dritt. Vet du hva? Vet du hvorfor du er så ensom? Hæ? Vet du hvorfor du er så ensom? Du, hva faen mener du med det? Fordi du ser bare folks dårlige sider, du. Hva faen må jeg gi det? Ja, vel. Du kan ikke bare si sånn. Hva faen mener du med det? Det jeg mener med det er at hvor mange er det som har giddet å komme og besøke deg her? Hvor mange er det som... Til og med jeg har jo en helt annen agenda. For å komme hit. Hva med alle mennene da? Hva med Kim, Terje, Roland, Kim? Er det noe veldig feil med det? Har de store feil og mangler aldri? Så det her gidder jeg ikke å høre på. Jo. Eller, Marit. Jeg mener sånn... Vann. Takk. Gikk vi hjem i går, eller? Prøvde i hvert fall. Jeg er sulten, jeg. Husker du ingenting? Nei.
Skjedde det noe? Nei. Egg og bacon da, eller? Takk. Kommer jeg, vet du. Det er litt sånn som Tyskerhøyen, den her. Her er jo ingen. På Tyskerhøyen så var det jo alltid en eller annen som satt og deppa. Da er det en Varde der. Er det? Ja. Til minne om deg. Tente bål der og sånn, hvis du var der ute et sted og skulle komme tilbake. Robin. Vi feirer bursdagen din, Kim. Brynjar og de sang yndlingssangen din, Jokke. Skal vi ri videre, eller? Fantastisk utsikt. Ja, det er fint i Oslo også. Er vi høyt her? Jeg har sett. Jeg håper alle sammen har hatt en fin tur til Oslo. Ja. Jukselapp. Kjære medylvinger. Vi er en fantastisk gjeng. Og nå skal vi hjem og slåss mot vindmøller. Som Don Quixote. Hva? Hjem og slåss. Hva? Hjem og slåss. Ja, hjem og slåss! Skål for hjem og slåss. Hjem og slåss. Er vi like helt som Tyskenhøyen her? Ja, det er like svær utsikt, hvertfall. Ja, men det jeg sier. Kom igjen, Nordøy. Kom igjen. Synes jeg vi skal snakke om det vi må snakke om. Det er vindmølle. Da tenker jeg selvfølgelig på Leif Grøndahl. Nei, Roy! Nei, men hør her, alle sammen. Det er veldig viktig at vi hører på det som Roy har å si nå. For vi er nødt til å snakke om det med Leif Grøndahl. Nei, Brynjar, du skal ikke tenke på det nå. Men selv om Brynjar har vondt, så er vi nødt til å snakke om det. Du kan ikke feide under puta. Og nå er det sånn. At det her handler om liv og død for Roy, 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 det her er ikke tid og sted for det her. Hva er det ikke tid og sted for? Altså, se nå. Vi må jo skulle snakke om ting. Ja, ja, men nå skal vi kose oss og spise ut, så når vi kommer hjem så kan vi snakke om det her alle sammen. Ja, det handler om eksistens. Det handler om jeg skal bo på utbyggingen eller ikke. Det handler om helt andre ting enn du mener. Roy, hold kjeft! Sa du hold kjeft, mann? Ja. Roy, vær så snill. Roy. Kom, mat.
Du, vi tar lunsj hos deg etterpå, hvis du har åpen. Ja, ja. Ok. Kan jeg få være med deg og Kaja på det Ingersson-prosjektet deres? Vær så snill. Han var med deg. Nei, han ikke det. He's asking about Kim. Oh, could you have a look for them? Tea's ready. Yeah, yes. Kim! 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 Kim? Through a cloud of confusion, Phoenix on the rise, floating down in the valley below, face to face with your lovesick eyes.